Hallo, ich heiße Günther. Ich habe eine schwarze Mustache und das ist wichtig und du bist sehr... Voll mal in den Bunker, ja, kommst. Ja, okay. Hier ist mein Bunker. Es ist stor, fin, med mye lamper. Deler vi, og vi har mye fine saker inne. Følg med meg videre, det er veldig fint. Ja, akkurat. Ja. Her kan man også sette og ta det lugnt. Kartoff! Bano! Jeg har mye lakeier, man kollar på den her fine, de er oppfostret som hundar. Se da, de blinker knapt. Veldig fine. Ok! Ja, så at det er veldig roligt om de kommer nå på tirsdag og kollar på når vi kollar på hva en mulke og kollar rundt litt. Veldig bra. Ja. Raus! So wär's auch nicht mein Mut.